Nordreisa ridesenter på Storslett ble åpnet. Stort og flott, og de mange hesteinteresserte har dermed fått sitt eget Eldorado. Ja, nå erklærer Nordreisa ridesenter for åpnet. Her har det blitt kjempefint. Vi må stå her og fryse, mens de flinke får vise seg frem. Og det er stor, stor glede over det nye ridesenteret som ble åpnet i Nordreisa sist helg. Jeg tror det betyr utrolig mye, for at sånn som vi holdt på i den gamle fjøsen, så var det jo nesten ikke værende. Så det var jo trangt, og det var kaldt, og det var... Så jeg tror det er mye å si for yngre, for små og unge, og liksom at de blir mer ivrige når de ser at miljøet blir større. Er det bestvennene dine da? Ja! Det er beste venninna mi. Hva heter det? Fremtid. Hvor gammel? Hun er 20 år. Du, jente og hester, hva er det for noe? Ja, så hva du mener at det ikke er mange gutter her? Men det forholdet, det nære forholdet mellom jente og hester. Ja, det man har jo så god kontakt med dyr. Og det forholdet, vet du, det er helt spesielt. Man blir like glad i et dyr, eller i en hest, som et menneske. Hvorfor er det bare, eller hva for noen som bare hjelper da, som driver med hest? Jeg vet ikke. Gutter vil ha mer fart og spenning. Men jeg vil jo påstå at vi har fart og spenning når vi rir, jeg. Så hilser hun for eksempel når hun kommer på stallen om dagen? Nei, det er ofte at hun knikker mulen sin opp med hester. Hun er vant med at hun får noe godt når jeg kommer. Sukker? Ja. Sukker og brød. Sukker er best. Etter en deilig hestekake fra bygdas flinke baker, fikk de helt unge anledning til å ta seg en aldri så liten prøvetur. Og som seg hør og bør på en dag som denne, de oppmøtte gjestene, de ble tilbudt skyss hjem. Ja, på storfolk eller på kjøretøyet skal storfolk kjennes, heter det vel.